Historiefilosofi på VG2, uke 39, forelesning av Andrew Thomas. Nå har vi sett på noe av skildene som vi har for Sokrates liv. Jeg vil bruke litt tid til å se litt mer på denne store begivenheten av at det var en mann som het Sokrates. John Stuart Mill i 1800-tallet sa at mennesker kan aldri minnes ofte nok at det en gang fantes en mann som het Sokrates. Og vi må da diskutere hvorfor han ble drept, og hvorfor han tilsynelatende ble drept kun fordi han var en filosof. Som er en relativt ny betegnelse, og ser ut til å ha vært bare en stil av diskusjon. Hvorfor vekket denne diskusjonsstilen såpass mye raseri i hans, blant hans medmennesker, at de bestemte seg at denne mannen ikke fortjente å dø? Og som en typisk historiker så kommer jeg da til å prøve å overtale dere til å se bort fra at Sokrates var en geni, noe han utvilsomt var, og skylde mye mer på bakgrunnsbegivenhetene, de sakte utviklingene gjennom historien. Når vi ser store bemerkelsesverdige begivenheter i historien, så er det nesten alltid en lang, lang rekke små begivenheter som ligger bak det. Det er tilfelle for den franske revolusjonen, det er tilfelle for opplysningstida, det er tilfelle for romersk imperie, og det er i hvert fall tilfelle for Sokrates sin filosofi. Den første som jeg vil peke på er en type relativisme. Vi pleier å forbinde relativisme og religiøs toleranse og den slags multikulturalisme med modernitet, men det er kanskje mye med selvopptattheten vår enn det er med sånn historisk sannhet. Hvis du for eksempel går til Herodots historier, så leser du om en persisk keiser, selvfølgelig, en persisk hersker som alltid, som da kalte sammen to mennesker fra det persiske riket. En gruppe mennesker fra øst, og en gruppe mennesker fra vest. Og det som skilte de fra hverandre, var hvordan de behandlet sine døde. Han spurte da de menneskene fra øst om de var villige til å begrave sine døde, i stedet for å gjøre det som Herodot hevder at de gjorde, og det vil si at de spiste dem. Og de ble forferdet om tanken å begrave sine fedre, sine forfedre og sine gamle og avdøde. Syntes det var en helt syk tanke. Så kalte han da fram de vestlige menneskene og spurte om de var villige til å spise sine døde. Og selvfølgelig syntes de at hele tanken var ekkel. Og da konkluderte den persiske herskeren at alt er relativt. Moralitet og kultur og vanene våre, hvordan vi velger å behandle hverandre, er relativt. Og det er ingen ultimat sannhet. Og det er gode grunner til at folket i Aten skulle omfavne relativisme, eller i hvert fall få en ganske sterk utfordring til deres etablerte levemåter. De hadde blitt angrepet av en kultur som var fullstendig annerledes fra deres egen. De hadde truffet mennesker reisende som innenfor det riket kunne reise på en trygg måte. På en måte som var umulig i noensinne før. Det persiske riket var såpass stort og omfattende at reise mellom kulturer og møter mellom kulturer var mulig
på en helt ny måte. Og selvfølgelig, dette ble fortsettelsen kom med da de atenske og spartanske herrene slo de persiske herrene. Nettopp ved at greske flåter og greske skip kunne reise hvor de ville. Og Herodot var ikke alene. Jeg har allerede fortalt om at Solon også reiste rundt omkring. Og disse reisende mennesker, de kom tilbake med eksotiske fortellinger. Vi ser det spesielt, som sagt, med Herodots arbeid. Og han sparer ikke på sin historie der. Han tar fram det aller mest eksotiske. Og han forteller det nettopp for å overbevise de greske leserne at du er bare én blant mange. Du er spesiell, ja det er du, men du er bare én by blant veldig mange forskjellige byer. Bare én kultur blant veldig mange. Verden er ufattelig stor. Vi ser det også i Xenofons beretning om hva det greske orakelet i Delfi pleide å si. Hva er det man, hvordan skal man være from? Og orakelet pleide alltid å si, ikke du må dyrke på vår måte, du må gjøre det jeg sier, du må komme til Delfi. Men det sier orakelet pleide å si, gjør det som er vanlig i ditt land. Følg din religion. Altså en ganske relativistisk utsagn. Så vi må huske at i Athens tid så var ikke relativismen, altså moralske relativismen, ukjent. Men spesielt etter Herodot og etter de store reisene i det femte århundret, så ble verdenskulturer mye mer kjent for den greske kulturen. Et naturlig resultat av dette er skepsis. Hvis alle andre tror noe annerledes enn det jeg tror, hvordan vet jeg at mine tro er begrunnet? Hvorfor tror jeg det jeg tror? Og vi ser diverse grunner til skepsis. Vi har snakket om Heraklit sin skepsis, om at verden er i såpass stor og rask flyt at du aldri helt vet om ditt kunnskap om gjenstander og ting er den samme, altså er sikker, eller om ting har fullstendig forandret seg fra siste gang du tenkte denne tanken. Men det er også en skepsis, en økende skepsis om tradisjonell religion. Vi har sett for eksempel den førsokratiske filosofen Xenofanes, som angrep mytene om gudene, og ikke syntes det var verdifull at for eksempel Zeus drev med hor, at de ydmyket hverandre, og de glemte ting, og de ble beseiret, og de beseiret hverandre. Akkurat slik, det forteller oss ingenting om god og sann religion. Og vi ser det også i Sokrates sin store religiøse dialog, som handler om fromhet overfor sine foreldre. Den heter Euthyfro. Og da, når Euthyfro sier at fromhet handler om å gjøre det gudene sier, så spør Sokrates hvilke guder? Fordi jeg synes at gudene sier diverse ting alle sammen. De motsier hverandre, og de oppfører seg annerledes. Det var en annen førsokratisk filosof som het Anaxagoras, som levde midt i det femte århundret, som ble kastet ut, som gikk i eksil på grunn av hans beretninger om gudene. Han ble kastet ut av Aten nettopp fordi han ble anklaget for å være ateist. Og det er en lignende anklage som Sokrates selv ble henrettet for. Interessant nok så ble Sokrates inspirert som ung mann av at noen leste fra Anaxagoras sin bok,
der han hevder at alt er sinn. Altså alt er tankene eller ideer. Man ble veldig bekymret om religiøs frihet, om religiøs skepsis. Og selv om vi kan fordømme det nå i dag, så er det god grunn, var det en god grunn til å være bekymret om mennesker som ikke delte sin religion, eller som ikke virket å ha noe fromhet eller respekt for gudene. Og det var at hele samfunnet bindes sammen ved at man lover ting til hverandre. Man lover at disse pengene er verdt det jeg hevder at de er verdt. Vi kan veie dem, men vi kan ikke veie alt hele tida. Jeg lover at jeg sier sannheten. Jeg lover når jeg er politiker at jeg skal si sannheten, og jeg skal gjøre det, behandle deg rett. Man begynte sine verv i Aten ved å sverge en alvorlig ed foran gudene. Så det var, edene var veldig viktige. De er like viktige, kan vi godt si, som de bevismerkene som vi har på pengene våre. Vi må stole på dem. Alle vi stoler på dem. Hvis plutselig man ikke kan stole på at penger er verdt det de hevder at de er verdt, så er det krise. Det er en del av det vi har sett gjennom finanskrisen i det siste. Det er noe lignende vi ser når folk begynner å være skeptiske mot religionene sine. Og det er en god grunn til å ikke ha noe med å gjøre med mennesker som ikke vi kan stole på deres religiøsitet. Det er praktiske eksempler på dette, og hvis du er interessert i å høre mer om det, så kan du høre på den utmerkede episoden av In Our Time, som heter The Oath. In Our Time på www.bbc.co.uk/Radio 4. Den berømte filosofen Anaxagoras som jeg fortalte om nå, forklarte solformørkelser for første gang. Og da ser vi inntoget av matte. Matte, sånn som jeg nevnte med andre førsokratiske filosofer, den ble veldig viktig. Stort sett alle de førsokratiske filosofene drev med å måle ting og sjekke ting og undersøke ting. De drev med geometri. Og vi ser at geometri har en stor og viktig del i Sokrates' dialoger. Men når man er såpass usikker på de diverse kunnskapene og vitenskapsformene som man har, så gir matte et nytt paradigme, eller et nytt eksempel på sikkert vitenskap. Man er bekymret om kunnskapens grunnlag, og da er det naturlig å gå til matte. Og se hvor mye man kan bevise, og hvor tydelig det er det går an å være ved å bruke matematiske beregninger. Bevisene var såpass sikre, de var såpass elegante, at det var en helt ny målestokk for sikkert vitenskap. Og det målestokket må ha bidratt med en viss angst om all annen kunnskap. Interessant nok, det som Sokrates husker av Anaxagoras sin bok, var at dette utsagnet alt er sinne. Han var veldig skuffet fordi Anaxagoras hadde mange rare ideer om hva solen er, om hva planetene er, osv. osv. Men hele ideen om at sannhet, eller virkelighet, er tankevirkelighet, det ble med Sokrates, og det er grunnlaget for Platons lære om ideer. Det var det vi hører veldig mye fra Sokrates. Anaxagoras hadde nesten rett. Han syntes at alt var sinne, alt var i huet ditt. Men i virkelighet så er sann virkelighet er ideer.
Og dermed har vi en idé fra de førsokratiske filosofene og noen av de forutsetningene for Sokrates sine ideer, som han ikke bare reagerte til, men til en viss grad som han omfavna. Det siste punktet er rettsstaten. Rettsstaten var utrolig viktig. Vi har sett det i Mesopotamia, og det var like viktig for Aten. Det var på grunnlag av samtalen i Agora at rettssaker og politiske samtaler om hvordan vi bør behandle det offentlige og markedet osv., som Atens demokrati var bygget på. Resultatet av dette var at man trengte retorikk, man trengte folk som kunne samtale, som var flinke til å samtale. Og Sokrates, ikke anklages, men vi kan godt si at Sokrates prøver å dyrke fram danne gode politikere. Danne folk som kunne overtale andre folk. Men først og fremst danne folk som kjente til seg sjøl, til sine egne begrensninger, var i stand til å ta vare på seg sjøl, slik at de også kunne ta vare på andre. Fordi Sokrates var overbevist at hvis ikke mennesker kjente sannheten om seg sjøl, så kunne de i hvert fall ikke kjenne til sannheten om staten. Hvis ikke de var i stand til å ta vare på seg sjøl og sin egen familie, så var de i hvert fall ikke i stand til å ta vare på staten. Men nettopp denne kunsten til å overtale, til å kunne snakke sammen, til å kunne samtale, til å kunne finne sannheten, dette prosjektet ligner veldig på prosjektet til sofistene som vi ser i Aristofanes sitt stykke 'Skyene', som vi snakket om i den tidligere forelesningen om kildene. Sofistene var nettopp interessert i å danne politikere på lik linje med Sokrates. Sokrates hevdet at han prøvde å danne politikere som var rettferdige, mens sofistene hevdet at de kunne mer eller mindre hjelpe deg til å hjelpe deg sjøl. De var interessert i å danne mektige politikere. Hva er den store forskjellen? Er det virkelig en rettferdighet som Sokrates kan appellere til? Eller er det bare nok en retorisk triks? At de andre, de bare tjener seg sjøl, men jeg tjener rettferdighet. Er ikke dette bare en retorisk triks som en politiker bruker for å få mer makt? Det er opp til deg for å bestemme. Men det er i hvert fall det som Sokrates og Platon vil gjerne overbevise dere om, at det var den store forskjellen mellom Sokrates og sofistene, og er den viktigste forskjellen mellom skillet mellom mennesker i politikken i det hele tatt. Sofistene var uten tvil effektive. De brukte denne skepsisen som også Sokrates brukte. De brukte samtidig den pragmatisme. Ved at vi måtte ha en effektiv stat til å lage en svimlende praksis av forvirrende filosofi og manipulere politikk. Sokrates står imot denne tendensen, og det kan hende det er den motstanden, når han nekter å gå med på maktbegjærende politikere. Og han sier faktisk nei, selv om han er forbundet med de 30 tyrannene, for eksempel, i Aten. Så sier han nei til dem noen ganger. Det kan hende det er enten forbindelsen hans med dem, eller hans motstand til dem, som førte til hans død. Ingen store kilder her, men dere finner andre forklaringer til fenomenet Sokrates i historiefilosofiboka i kapittel 2, helt ved begynnelsen.